nå bestemte jeg meg for å vlogge i dag, så jeg skal vlogge i dag. Det kan ikke bli flerdagsvlogg da, for jeg bare vlogger litt når det skjer noe, kanskje. Så, nå vlogger jeg med telefonen, for jeg er i byen, og vi har vært på skolen klokka er sånn 12:30 eller noe, og vi har vært på sånn hospitering på videregående. Vi skal egentlig bare jobbe med sånn prosjekt, og jeg har ikke vlogget noe tidligere, fordi jeg bestemte meg for å begynne å vlogge nå. Skal du vlogge? Så, ja. Hei, vloggen! Jeg fikk lyst til det nå. Så vi er bare på kafé, jeg og Sabrine, og Emma Celine, som kommer snart. Og jeg bare tar dere med på dagen min, og kanskje noen dager fremover. I don't know, men jeg har bestilt meg iste. Jeg vet ikke hva det her er, fordi det her ser ikke ut som vanlig iste. Men, det ser så saft. Det ser så saft, ja, men det lukter veldig godt, altså. Men jeg skal smake på den her, for jeg vet ikke hva det her er, for den var veldig sånn spesiell. Var det godt? Det var godt, men det var ikke vanlig iste, for å si det mildt. Taste test. Helt grei. Meg på! Her har vi Emma, hun har bestilt seg bringebærsorbet, tror jeg. Ja. Her har vi Celine. Men vi skal i hvert fall jobbe med det prosjektet, eller planlegge det nå da, så... Nå så skal vi ta bussen, eller vi tar bussen igjen, så... Yeah, dritgøy! Nå så har vi kommet hjem, og nå filmer vi med kamera igjen, ikke sant? Ja. Og jeg skal se på litt klær på nettet, og Emma skal gjøre litt lekser. Og så skal vi se litt på YouTube sikkert. Og så skal vi bake brownies, fordi det har vi veldig lyst på, og det er cravings den i går. Og vi skal selvfølgelig ha... Krem. På. Ja. Så det blir sånn bakevlogg midt i da. Og hvis dere har sett min forrige bakevlogg, så ble ikke den brownien så veldig lykka. Så vi får se hvordan det går nå. Vi skal i hvert fall lage brownies, og Emma er så kald at hun skal gå opp og se på YouTube imens. Så det vi skal starte med å gjøre, det er varmeluft 165, ja. Det er sikkert cirka her et eller annet sted. Eller jeg og Lisa lager brownies, det er fordi Emma har latet seg. Nei. Så, nam, jeg vet ikke hva jeg filmer nå, men det blir godt. Så vi skal spise den. Se på The Bloggers. Oi, ja, det var klart å si. Hei! Hvorfor kom du opp hit? Hvor mye elsker du brownies fra 1 til 10? Hva skulle jeg? 10-100. 10-100, bra svar. Så i dag så har jeg ikke vlogget så veldig mye, men jeg tenkte liksom at i stedet for liksom, vi spiste, jeg tror siste gang jeg vlogget var når vi hadde lagd brownies, som er ganske mange timer siden, sånn cirka 4 timer siden kanskje. Men vi satt egentlig bare og så på YouTube og snakket, og bloggerne så vi på, og bare kjappet av egentlig veldig mye, og vi dro vel rundt 5-6, Emma og Elise, og nå er klokka 7:48, som den ikke ville fokusere på. Men det har ikke skjedd noe sånn spesielt siden de dro egentlig. Jeg har bare slappet av, hørt på musikk, og så har jeg fått litt energi igjen på en måte, fordi jeg var egentlig helt utslitt. Så nå skal jeg da trene snart, klokka 8, med Stefan, min Even, fordi vi trener sammen, eller vi har sånn avtale om at i hvert fall begge skal dra og trene på onsdag, så vi pleier å dra og trene sammen klokka 8. Jeg har i hvert fall skiftet til en grå trenings-t-skjorte og en grønn tights, nei, tights, shorts. Men kamera kommer jeg ikke til å ta med på trening. Jeg vet ikke helt om jeg kommer til å vlogge nå, men jeg har telefonen med. Det spørs hvor mange som er der nå, men jeg føler meg ikke helt komfortabel med å vlogge, tror jeg, fordi jeg ikke er helt sånn treningspersonell. Sånn, jeg drar jo og trener, sånn 1-2 ganger i uka, men jeg er ikke sånn skikkelig sånn, jeg har ikke så mye peiling, så det, jeg kan fint gjøre ting feil og vlogge det da. Det vet jeg ikke om jeg tør. Og egentlig så skal jeg egentlig bare dra på trening nå, så vi snakkes. Så vi trente i litt over en time, og det var sykt deilig å trene i dag. Men jeg er sykt sulten nå, fordi magen min er helt tom og sliten. Og det var sykt deilig å bare svette litt på en måte. Fordi jeg har ikke trent nå denne uka enda. Nå må jeg lage min mat, for jeg er så sulten. Ja, nå ser jeg helt forferdelig ut, bare ignorer det, men jeg har nettopp dusjet, og jeg skal egentlig bare redigere litt, og se litt på ting og sånn, eller liksom. Dette var egentlig min dag, jeg tenker at vi kan vlogges litt mer i morgen, så ja, vi snakkes egentlig bare i morgen. Ok, så nå så har jeg kommet hjem fra skolen, og jeg finner ikke bankkortet mitt, så jeg får litt sånn fnatt, men jeg tror egentlig bare jeg skal spise noe.
Og i dag så skal jeg gjøre en sånn spansk oppgave, og så skal jeg gjøre litt forskjellig egentlig, så... Outfitter for deg i dag, siden jeg glemte å vise deg i går, det er da disse ørebanene her, fra Primark, og denne her gule genseren her fra BikBok, som er litt sånn oransje-gul ting, og en sånn sleng-velur-bukse, som også er fra BikBok, så... Men nå skal jeg egentlig bare gå og lete etter bankkortet mitt, fordi jeg må jo ha det, og så skal jeg lage meg noe mat, og se på Home & Away og bloggerne Toei. Så, gjett hva! Det lå i jakkelommet mi, i en jakke jeg brukte i går. Eller noe sånt. Og jeg leter i 20 minutter. Så ja, nå skal jeg bare spise noe lett, fordi jeg tror vi skal ha taco i dag, faktisk. Og jeg gleder meg veldig til det. Og... Hei! Jo, nå husker jeg ikke helt hva jeg snakker om, men jeg skal i hvert fall spise det her nå. Bare litt sånn lunsj, fordi jeg er litt sulten. Og så skal Celine komme hit en tur, så skal vi gjøre sånne spanske ting. Ja, hun kommer sikkert rundt 15:30 eller noe. Klokka er 15:45, så jeg tenker jeg bare kan... Se på litt sånne episoder med ting eller noe. Nå har Sian kommet på en liten stund siden, og vi skal spise taco. Vi er ikke bare sitte og snakke om litt forskjellig. Men vi skal spise taco. Ikke sant, mamma? Jeg har kjempe naturlig å snakke om det. Ja, men det er vlogging. Jeg tuller. Så ja, vi skal egentlig bare spise taco, og jeg sier det fordi det er akkurat snakk om musikk. Så, vil du si noe til vloggen, Liana? Nei, ok. Bare et smil. Ja, hei hei! Nå prøver jeg ballettskoene til Liana, de passer sånn akkurat, fordi jeg har små bein. Skal jeg vise dere hvor pro jeg er, ok? Get ready! Ja, med ballettskoene mine! Ja! Som er kjempeirriterende! Ok. Ja, hun er kjempe-kjempe-kjempe-flink! Det er klart som heter det. Det er sånn walkover, så går det sånn. Se på Dodda sin dårlige. Hvordan Dodda er så glad? I'm wearing no makeup now. Ok, the show is over, men se hvor fancy jeg har tatt det på. Takk for lånet, Liana. Vil du ta det av meg? Nei, du tar det selv. Hæ? Jeg kan ta det selv. Du må kutte ut og snakke engelsk. Hvorfor det? For nå er det irriterende å høre på deg. For nå er det ikke forstå noe som helst. Det var sykt! Det er litt Tadia. Ja, du skal få... Se hvor små det er, liksom. Jeg har... Hvis noen lurte, så er det 36 i sko. Nå så skal vi... Nå er klokka sånn litt på 6, og vi skal kjøre her på 5:05. Fordi vi skal på kino med flere fra klassen. Og se Psycho Bitch. Nå er vi på kino. Stian, Vegard og Kristus. Kristus, vi er på YouTube. Hei! YouTube. Ja. Og vi skal se Psycho Bitch. Og... Fordi vi er Psycho Bitch, ja. Ja, ja, det blir veldig gøy. Klokka er... Korske, ja. Klokka er 18:32. Så den skal begynne egentlig nå? Den skal begynne nå. Ja, start. Nå skal vi spise sånn her. Nå har vi vært på kino, og den var veldig bra. Gi den en... 4-5. Hva gir du til 6, eller? Ja, tar det glass. Ja, da gir jeg den 5. For jeg liker så norske filmer, men den var faktisk litt bra. Ja, den var veldig sånn. Men den var litt klein. Ja, det var den. Men det var det som var litt gøy. Men det var gøy. Og de gjennomførte liksom, de kjørte fullt ut da, kan man si. Bang, bang. Jeg vlogget jo veldig raskt når den var ferdig der nede, men nå har jeg kommet hjem, og klokka er faktisk ganske mye. Klokka er liksom sånn 9:30, og filmen begynte liksom 6:30, men den varte jo... I 1:90, og det var lang reklame, og vi har gått hjem, og vi gikk en omvei, som jeg ikke skjønner hvorfor vi gjorde, men nå var det veldig det det var hjemme. Heldigvis så har vi på en måte sånn fri i morgen, eller vi skal jobbe hjemme med en sånn videoprosjekt, så det er jo ganske deilig, så da valgte vi bare å begynne litt senere på skolen, så det er veldig deilig, og nå skal jeg egentlig bare spise, eller ikke spise flere stoppmøter etter popcorn, men jeg skal drikke litt brus og vann, fordi det har jeg i sekten min, som jeg har her oppe. Og den filmen overrasket meg. Jeg er ikke så veldig fan av norske filmer, fordi jeg synes ofte det er et helt annet nivå da, når det er engelsk, på en måte, fordi de lager det mye bedre. Det her var faktisk veldig bra, gjennomført og laget og alt det der. Det var litt sånn kleint, men det var gøy. Noen ting var litt sånn kleint at de sa, men samtidig så bare var det dritgøy. Så, nå skal jeg bare slappe av litt, og så tror jeg at jeg skal se litt på... YouTube, Netflix og bloggerne, for det fikk jeg ikke sett på tidligere, og ja, egentlig bare gjør litt forskjellig. Vet ikke helt hva, men ja.